Hei, velkommen til Osteperler. I dag så har en italiensk ost kjøpt på markedet I Alba en lørdags formiddag tilbake I oktober, så det en måned siden. Den har holdt seg bra. Kjøpte samme osten I fjor. Da var det litt mindre folksomt, så da var det en bonde som sto litt... oppe I gata fra katedralen. Nå jeg midt under trøffelfestivalen, så det var fryktelig mye folk på lørdag når jeg hadde tid til å gå. Så, men da var det et matmarked foran den hvite kirka, som for så vidt lett å finne I Alba da, hvis du der. Kan godt hende at det har flyttet dit, og at det var der I fjor også, bare at han som jeg besøkte, som var en veldig hyggelig bonde og som til og med hadde vært I Norge og på tur med hurtigruta, så vi hadde jo mye å prate om. Kommer fra et kooperativ, den her som jeg ikke husker navnet på, det må jeg innrømme, men han heter Caprino d'Alpe. Så det en geitost fra fjellet, og fjellet jo de som litt sånn vest-sør-vest for Alba, du har jo litt sånn fjell rett utenfor, og så har du på en måte posletta, og så har du Alpene opp mot franske grenser igjen. Så en eller annen plassen der holder dette kooperativet til da. Flott ost av råmelk, hadde den I fjor også, så kjenner jo fra før. Flott fin smak var I alle fall da. Så får vi jo tro at det samme I år. Jeg regner med det. Skjer bort litt skorpe I. Den et sånn naturlig skorpe, kanskje litt melkesopp her. Mugg skal det jo være. Ganske fast. Ikke sånn norsk hvitost skjer fast. Den nok ikke så god til det. Forholdsvis fast, for det litt sånn kremete, veldig jevn I konsistensen, ikke noe hull her. Ja, ligger et midt inni der, men det får vi tåle. Fin, ren smak, eller duft da, det kanskje. Fantastisk god smak. Du får litt sånn, etter så du har den I munnen og får tygglet, så får du sånn fin melkesødme som sitter lenge I. Ikke noe sånn geit som river her, ikke det hele tatt. Veldig balansert og god. Så ta skort på meg. Ja. Ja, det har vært litt muggsmak. Så hvis du I Alba og kommer over den her, så vil jeg absolutt anbefale å kjøpe mer igjen. Jeg kjøpte ikke med en heilost. Det gjorde jeg I fjor. Jeg mistenker at omstendigheten I år gjorde at de hadde dobla prisen, for jeg synes å huske at jeg betalte rundt 10 euro for en heilost I fjor. I år skulle de ha gått 20. Men I fjor var det jo en stille september lørdags morgen, jeg var på vei til bra. I år var det altså tjåka fullt I hele byen, det var omtrent umulig å komme fram. Så jeg forstår jo at de eventuelt har satt opp prisen. Det greit. 20 euro for en hel sånn ost som da vel veger et godt halvt kilo, vel ikke så gæren pris uansett. Sett med norske øyne. Så ja, absolutt en ost å anbefale hvis du på tur til Alba.